Hei og velkommen til leksjon 3 av presentasjoner om meldinger. Mitt navn er Sofie, og i dag skal vi snakke om granmeldinger. Når vi da åpner i en gran, så må vi ha mellom 15 og 17 honnørpoeng. Og så må vi ha en balansert hånd. For å ha en balansert hånd, så kan vi maks ha en dobbelthånd. Så det betyr at vi må ha en av disse fordelingene. Enten så kan vi ha 4-3-3-3, som er den jevneste hånda vi kan ha. Eller så kan vi ha 4-4-3-2. Eller den siste fordelingen vi kan ha, det er 5-3-3-2. Når vi da åpner med en gang, så vet makker veldig mye om hånda vår. For makker vet at vi har mellom 15 og 17 hundrepoeng, og at vi har en balansert hånd. Så derfor så er det ofte makker som skal ta kontroll på hva som skjer. Så da ser vi hva vi skal melde fra makker sin hånd. På det første eksempelet så har vi 12 honnørpoeng, og da vet vi at vi har nok poeng til å melde utgang, så da melder vi bare tre grang med en gang. Det er da en stoppmelding, så da passer vi med en grang hånda. På det andre eksempelet så har vi 9 honnørpoeng, og da er vi litt usikre. Da spør vi makker, har du maks eller har du min? Så melder vi to grang. På den neste så har vi 18 honnørpoeng, og da vet vi at vi har nok poeng til å spille slem, så derfor melder vi lille slem, altså 6 grang, og det er da en stoppmelding, så da skal makker passe. Og på den siste så har vi kun 6 honnørpoeng, det er ikke nok til å melde utgang, så da bare passer vi. Så skal vi ta et lite sammendrag av leksjon 3. Da vet vi at når vi åpner i en grang, så har vi mellom 15 til 17 honnørpoeng, så har vi enten 4-3-3-3, 4-4-3-2 eller 5-3-3-2, altså maks én dobbelthånd. Og ingen singeltånder eller renonser. Og svarhåndens melding etter en grang, hvis vi sitter med under 8 honnørpoeng, så passer vi. Hvis vi sitter med 9 eller 10 honnørpoeng, og en balansert hånd, så melder vi to grang, så da er invitt til tre grang. Hvis vi har 11-15 honnørpoeng og balansert hånd, så melder vi tre grang. Det er en sluttmelding, så da skal makker passe. Hvis vi sitter med 16-17 honnørpoeng, da kan vi invitere til seks grang, så da melder vi fire grang. Og hvis vi sitter mellom 18 og 20 honnørpoeng, så melder vi seks grang. Det er også en sluttmelding, så da skal makker passe. Og hvis vi sitter med 21 honnørpoeng eller mer, så melder vi 7 grang. Det var det vi skulle snakke om for i dag. Og så vi har også lyst til å fortelle om at vi har mange sosiale arrangementer med bridgen. For eksempel i sommerferien så har vi noe som heter juniorleir, hvor mange ungdommer møtes og spiller bridge, andre kortspill og helt andre aktiviteter sammen og blir godt kjent. Dette er veldig morsomt, og vi anbefaler alle å dra på det. Men hvis man er over 25, så kan man ikke være med på det. Og derfor anbefaler vi å være med på andre ting, som for eksempel Bridgefestivalen. Og dette kan dere lese om på linkene på skjermen. Vi har også et juniorfond som hjelper til med å støtte juniorer. Det kan enten støtte juniorer som skal ut og reise og spille bridge, eller aktiviteter og rekrutteringstilbud. Hvis dere har lyst til å hjelpe dem med å støtte juniorfondet, så kan dere vippse penger til 11161. Takk for i dag! Neste gang så skal vi snakke om litt andre granmeldinger, og et prinsipp som heter innmeldinger.